Hei, hei tid, så vi atter her vi en og nødgjum parste av Hjertamal. Og vi som vant, Anja Hansen, som teker opp, og hon klipper og setter sammen, redigerer, og Ronny Pettersson, som teker seg av å få ljøa så godt som gjørlet, Paul Ferre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vær hjertelig velkommen til Hjertamal. Og jeg ferdig en ferdig å spille, Paul, hva ligger til av hjertet og i det, Paul? Ja, det hjertemalet finner vi til for Samuelsbøk, som jeg husker om her i det. Jeg leste i kjøkkenen i morgen, og ble hovedtidsen av oss ned i samband med han, og tar jeg stender og gjør en kapittel, at ta be Hanna og sier, Gjersta mot frøyer, sier Herren. Hatt mot litt opp, og i Herren. Vøyter mot mot litt opp, mot det fortsatte mot då jeg gleder meg og i freds og tøyne. Og har så ikke vært til at hun i bygget, Herren om at jeg er en sånn. Og det i sånne grunter tog jeg til sånn her Elkana, han i tvärkoner och annor, hon fick böten och han fick inte. Och det var otroligt tilltrångt hjärtamal hon kom hit. Det så för att offra till Herren. Och gjorde det ju kvar januari alltid. Och hon säger så lös och ges ner och i så bönerna. Jag så värt öjna för det jag hade ätit och druckit och i silo. Da røstes Hanna. Eli presten satt og stålet så innom vid Dora staven og i halvdget av min herrans. Og hjertet sorg så inne be hon til herran og græt sorglige. Og hun gjør det lyftig og sier herre, gå til skærene, venter til egen tøyne og avtjenes kvinnetøyne og i nei hennere og minnes med og glemmer ikke til hennes kvinnetøyne. Men djever tjänast och kvinnor tog en son, så skall det djeva Herren och han, alla lust i hansara, och rätseknur skall inte komma ut hansara. Således ber hon, lantje för jag sjön Herrans, och Eli fyllde vi egen hon, mun i hennara. Men vet att Hanna ber innan Hanna, och bäst var det hennara rörtest, men rött hennara hördes inte, så helt Eli henne vilja drukna. Og sier vi henne, hvordan langt først var genka og være drutsjen, så ikke til at hun leter denne av der. Men Hanna sværer i, nei herre, kvinna og i ber tunga sorg og hjertan om. Vøyn og sterk kan drikke av ikke druts. I uttalte ber hjertan mot for jeg som herrens. Halt ikke tjenest kvinna tøyna være vana konefolk, nei, alla tøyene har vi tale ut av sorgmøyne og gremjemøyne. Eli sværa i færre frie, god Israel skal djeva til og i tog vi han om. Og ta seg hon, lät hennes og kvinnan tøyne finna nøye for egen tøyne. Så for kvinnan av sted, og nå at hon, og så ikke langer, så sorgbonten ut. Det var det som jeg også er særlig om. Sambandet jeg ser. Hjertet trångt. Hun løyer sånnsjen, sier en sanker, og evne i Jesu Kristi blev. Så det er og i tantra og i også. Ja, akkurat. Jeg kom bare huske om kvitsen det at jeg eisen helt at jeg var drutsjen, så de vinner, ja. Og Eli helt det samme her, ja. Men hon bier av hjertet nei. Så også jeg, hvor leter Herren hette her, hente opp på hente maten? At han leter teg, eller henne, boja så lenge, og æren, og færende sonen. Og jeg trykker at jeg må hava nækka vi til å gjøre at Herren innskjer at hon skal hava rett fokus. At hon det er ikke bare noe selvfyllt, ja. Altså, bøtner gav av Herren, så.
Och det var hon klar över helt från början där va. Men Meira som tog in inte, Meira klar hon bliven över till att heta batten hese sonen, han skulle halkas herran. Pura rätt. Och detta börjar ju i grunden månadsdagen, ja. Och nu är torsdagar. Och där kom det att nej, det är mycket dagar nu. Ja, nu mycket där, ja. Så det är en dagar för en mittlen. Och där kom det att det kände han så trångt att bya och bönamöte mannakvalt. Och i samband med att det var just när det sände ut. Jag kan ha land i Arendei för in i Kanans land. Och Moses var han som löjte, ja. Og tog av dem å tala av ilt om landet. Ja. Og tvær sette møte folk. At dette hever, Herren gjever okken det, så det er mittellandet. Og dette var bare som en munnbit brukt. Det er enda det uttrykket, akkurat som man tar til sin mat og svalgte det. Så det var bare færre, det var ikke nækka som. Men flertallet var annet. Og her var han ikke flertall. Nej. Så han og han. Nej, akkurat. Så ja, nei, herren visser. Og selv om Eli helt han har vært drukna, så må hun det ikke. Så da hun sier honom hva hun sitt her til, det er fullstendig brøtt som øvren. Så herren har jo sagt for han, som den prestlige han var, at hun skal få det som hun byr om. Og det har egentlig helt trångt. Og vi tar det tøyen i Eli, hver prester her, at få en Samuel. Ja. Det så vill jag se det på den måten. Akkurat, ja. Ja. Ja, det er sannhet. Og han fyllde jo falskesøn alla veien. Ja, alla vägen, ja. Og sendte dem om begge domare og profeter, og så til sys kong. Og det var så i Samuels tog at den første kongen kom. Ja. Alltså det har en läckra görst och åkara bya om och avvist. Ett lag grunda bönen och att det som hänt er ända i för sån ekon 1000 år sedan, ja. Så är det en orsak. En grundig orsak till det, ja. Så alltså inspirationen som en kvinna säger med och jag tar ju väl göra för av er ja. Att vi gärna och hon är äldre kvinna och så framvägs. Och ta säger hon att hetta vi gamla mannen som var väl grundad i skriften om. Det älskar hon och lust efter. Så tog och dra och samman. Det gamla och det nya. Och det blev så livande för det. Det är nya människan. Skapningen som är född av god i Jokon. Och som är lojvåkare. Ja, akkurat, ja. Ja, att skriften är inblåst av god, ja. Ja, lite lärdom och allt det är. Ja. Uppfostrande rättvis. Du känner från badne av dina höjlovsskrifter sidan. Ja, nettopp. Som kunde göra det vågsandelig frälst vid trunnig av Krist. Ja. Alltså vad lyftet ligger ut tog i att från badne av, va? Och detta var Aren han var giten i Målöv. Bär honom och en son, va? Ja. Som skulle föra. Hon skulle ge herren han till att föra vojare till. Som kanske inte räcker så gott. Som det för att räcka inte samväl. Nej, akkurat. Det är alltså det är visst några profetiskt ivresen här. Och tar man tossar om det profetiska i samband vi Guds folka, så är det alltid andegods som är in i bolagen. Och kanske säga att det kommer till profeter. Ja? Och detta var så sannolikt en profeter som hon yngste. Och hon hever, jag vet inte akkurat vad detaljer hon har haft om det här. Men hon så kom här till
Där hon bier och börjar här så det är utgångspunktet till henne. Självt om hon är full av sorg och långsel efter att få att det är bönnasvärre. Så ser hon sätter det ut av rätta perspektivet. Ja, och så tror jag att sorg efter sinnade Guds viskar omvändning som ången enkrar han. Men sorg hamsens viskar dig, ja. Det är tvinnande sorg. Och det här är så olyckor som det blir till att vara. Ja. Och men teacher rösne att hin konan som var gift vid man i henne rösne att hon vill ligga öliga längt bort från hjärtasorg, alltså det som vi kallar hjärtasorg efter någon värelig. Och mer teacher rösne att hon är känt att som Abraham säger till han för till Egyptalands man näka gott sätt att vara det som steg. Näka således mitt inne i halvdagen. Ja. Så fann hon någon gång gott sätt. Nej. Tog här var näka helt galet tog in så. Och så för hon och alltså så det är ut för god och utan näka hörtest. Ja. Och upplever således att vara kalla som hon säger vana konfalk alltså. och så man försvära till er och se vi är det att nej alltså. Man skulle tro att han som var domare la profeten nära att han skilte sammanhängen. Ja, men ta börja långt här vi att han skiljer inte sammanhängen. Så tar så Samuel kommer fram sättna. Ta det han som är tilltalad av Gud, ja. Men jag också lycka med det här, vi sorg att det sinna läge Guds, som du nevnt nu, om man säger här 12 njösnarna, ja. Och sorg heimsens, tar tutje, tar hötte sorg heimsens. Men hinner hade, jag vet inte man kan säga sorg en gång, så det var så ivebevist om att det här för att ränka. Men han har ju så en sorg som hjärta, men det var efter sina lägodsa. Och det nevnt här, som tar du särskos hon börjar via lite herran uppa, och hans är frälse. Men han här tutje, här suttja, alle 12 suttja akkurata samma, och så helt fantastiskt land det är. Og Herren har talat til det, at han skal leie det inn i dette landet, ja. Og allikevel, så tar det ikke Herren vi inn i råkningsstykket, men så ikke bare menneskenslige, altså, bare forringar og hindringar, ja. Og det gjør verilig sorg heimsens, som eisen kom og kostet Israel øyelig dorst til at de ikke vil det. Ja. Altså. Men tilstanderen og Jesu øyemarskaferiene, jag fallt någon och ta imon sälja som tutche som har haft avskan fallt alltså jag tar ju vänt om att för att i Köpsaland akkurat ja för det var till fler i en gång här och jag i marschen ja men hade tro Herren så hade jag väl inte i marschen nej det är inte stått att tro helt stått att ja helt stått att och det är underfullt alltid är själv för vi har ju marschen här. Det var främmande och utländiga att det täcker så stort att tog. Ja. Självt om det kan tyckas att vara längt låg. Så tog en samman med Herren. Hon blev ett nu. Hon blev inte till. Som om att hon kan ända färd. Alltså. Nej, akkurat. Det blev det nu. Ja. Det var ju. Så det är en himmelska tillstånd som kommer in och heter ett av i grunden som heter nutja människa är fött vi. Då han säger att det är att gamla människor var krossfäst för Kristus och det var fyra vi inte skulle tjäna synden. Det var fyra det. Ja. Och så lycka väl så är synden så lös att hon då var väl att arbeta och jag några hållt. Ja, och det här i sorgen kommer in alltså. Ja, sorg hemsens. Ja. Tui synden hever straffen og i seg sjølvånda.
Det alltså det filter vi syndene som kunne känna som straffer, men det är inte Guds straff. Det är synden själv som hever till allt det som hever vi myrker och nej och deja och alltså också inte bara om sjuke och deja men också om att det ser syns tillstanden tjåkon. Att det är vi känner att det är ensamma och alluga bara tro efter mänskliga möjligheterna i stedet för att sucha det som Gud hever till okkorna och räkna vi honom. Det var så tölje munnen tog jag att det är inte kvart att läsa eller räkna. Och akkurat vad det var, det var inte som gör det, men jag har mina tankar om det. Kvita var så läs. Först det begynte att trycka, alltså. Först att jag kom in, så låt jag räkna. Ja. Och till dem så är Rambraunen här och i kapitel 6 och 11. Jag räknar sig som dejan från syndene, men livet för god i Kristus. Det är en fantastisk räkning. Ja. Och det klarar du inte utan uttryck. Nej. Han är möjligt. Och eisen tar det kom till att läsa så jag minns det sondagsrabblöjnen som tar kom och läs bara sövarna, läs inte. Ja, kvoi skriver han dessa sövarna. och det var ofta stått när så lät det bara ligga. Men att han så begynte jag läsa det här eisene. Och så nu kväckläst. Den personen nu med som skulle leva så ett liv men lika med resterna av vissa tillvärden, ja. Och i lika med. Och det var fullständigt brötte. Jag skulle ännu ha sorg att sinna lej. Hansens. Skal ännu spittla mojne och här till. Jag tar nästan inte synja då. Det är så vanligt där det. Det är att ha sorg. Hansens sorg. Till lätans svavn och dreim. Alltså, skal ännu spittla mojne och här till lätans svavn och dreim. För att det sanker? Ja, det är han som är lärde det. Ja. Han var bort. Ja. Jag har skannet, jag har ofta prövat kannetter. Ofta är det liksom jag lätans svavn och dreim, alltså. Vad det är. Det är näkant harsta lust bättre. Nej, omgat det. Och till är det, och i tøyen. Ja. Jeg tog det Arnen som er ute i tøttene. Allikevel. Vi sunget det så ofte. Så. Ta ånder talt og blåets røy, og vond og storm og streim. Altså at det er helt utrolig størst til å badne hjert. Så jeg kunne ikke være spittlet møyne her. Og størst stål av det av foreldrene. Och så var jag en löjve. Jag var någon syskon här. De gamla bröderna och de gamla systrarna. Och i hela tiden, nu är jag fyllt i att hoften i det. Hela tiden allt att omkvarde intermissioner som tog jag sötja. Hver löjve vär och hver det kom fra och kvöj. Och i hese unga vär som det var och så framvis. Ja. Så att det är inte några främmande för mig. Nej. Och att det är vierskifter som kanske kan ta för giva. Men som tog ju löjer så ser man till att det är inte bara giv. Att man sjön är det giv. Det är inte mest i ordning att säga inte ta något som giv men det häver en sammanhang i öllnas nära. Og jeg er samfunnet om det at okkara land og det er mest av tøy som den gamla tøyen hever oppfyllt av. Nettopp, ja. Og en sang sier hjärsta trångt den løyer sannsyn som er nevnt her. Og även i Jesu Kristi blev. Han passar in og gjør det her, som vi tås om.
Det var det samme evne til han, altså tar han høgt. Ja. Hatt, hatt mot litt opp i god og månen, altså. Ja. Så, helt utrolig løsninger av andalins handløykom, og som vi kanskje ivesutja. Ja, det Og i mange førene. Jeg halte at det her minner av Lukas og Øylandek om Marie og Elisabeth. Ta ut her møttes da. Og Elisabeth først var blivet ved baden, og så Maria. Så stender det her at ja, nettopp her det man bare leser det her, det er så rørende faktisk. Jeg stender, og her som døg for Maria, vi skumte av sted til Fjallalandet til en by i Jota, og til, altså bare etter at hun har sagt at det tjeneskvinne herren som vært som du har sagt. Hun kom inn til Zacharias og helsa i Elisabeth. Ta Elisabeth hørte helsa Maria, spalte fostre og løyve hennara, og Elisabeth fylltet av heile andan og røpte harst og sier, «Sikna erst to mellom kvinner, og sikna lysfrukttøyn, hvordan hender hetta med at mor herramunds kommer til mun. Du veist du, ui tog i hørte ljøy av helsetøyne, spalte fostre av frøy og løyvemunnen, og sæler hon ut troe, tog det skal genge ut som henne sagt av herranon. Og så kommer hetta hva jeg hukser her som Maria, da minner om det her boar, mamma Samuel, og da sier Maria, Salmoen setter herran høgt, og antemoen gledest og i gode frelsaremoen, tog han se til tjeneste kvinne syna, som så lydde hever at tøya. Ja, etter dette skulle atler atter prysa med sæla, tog han hever gjør storversk vi med, han hin veldje, heilat navn hansara. Og så vi her. Men det er nek 100 år i midtelen, her boa kvinner. Mamma Samuel og Hanne og så Maria. Og allikevel det nekka som virker så kjent vi og sånt. Det virker som nok så lukt. Og her så Elisabeth eisen inn i myndene, som eisen bærer på en profeta, og som var så han sørste som steg fram etter de gamle sattmalene. Men Herren ui ødlens ned. Og det det som sannført om, men som vi bare kunne vittne av, vi kunne tale og tås om det, men hette her at suttje Herren. At suttje til at han verilig og at han hever ahua ui okkon, og at han ikke bare nega oppfinnelse som mennesker har gjort, tvers i måte til han som oppfunnet okkon, og til han som signar okkon. Og ta vi suttje hattar, til at det vi har suttje, så tar vi njøsnerne, tar sjåvet til som Herren sa. Og så da vi Herren, og ser vi honom. Men jeg hinner selv der sjåvet, så så det ikke. Det ser man som Jesus sier, eisene, kan sitere Isaias profeta. Og det så akkurat det her, og det har så å møte en sånn tøytning, eisene tøyne i det, for hvert enkelt menneske, at suttje Herren, at suttje til at han gåver, og at han vimmer, han tjammer, han en atlan vi munner løyve. Og her, jeg husker om at det eisen inn i alle de diskusjoner som vi opplever i okker samfunnet i det. Men som sagt, vi kunne ikke tvinge til innan nægge mennesker, men hette veveren, at suttje Herren, at suttje og smakka at Herren gåver. Det det viktigaste og det beste og det største i livet. Og som gjør livet rykere og rykere. For vi vet ikke gjøre som jøsner, og så ikke bare enda fire åkken her. Vi vil ha tunter av oss, veldig fortjent som det gjør fremme. Og det det ikke mennesker som så løsner. Selv om mennesker vil ha stort av under makten og handle her etter. Men utan til, eller omfram til, så det eisen dette myrkesutvalgte som herjer av mennesker. Og legger mysker inn i sal og sinne, ja. Men vi har han.
Jeg opplevde det at kyrkene, frukyrkene, at jeg synes en sang som jeg omkant ferie av sånt til, men jeg er ikke som jeg minnes. Og til det sangren, Genji og Høya Fjøtl og Dale. Nek sunnkjen, da jeg var unger og bad. Ingolver Sankan. Altså vi sunkan, han er i blænen her. Ja, men Ingolver Reine Sankan nesten er ofte høyre utvarten. Ja, ofte høyre utvarten, ja. Og her sier han det her, bare for jeg leser 2 vers. Ommer vi av Jesus er sagt leie, som på streker ivans hør og trångt, skriva til hjärsta mot vi meie, og metta moina stersko, salarsvångt, gav i hyre, minst en seier voit. Vonnen jaknon, tøyne glede på. Her og strussens herre anta løyke, tarvar til å kjenne så, og fylke mer, eima hjert, jaknon stungna hjert. Her og i øyemørsk, av møyne fer, så i myskre, og i ljøse bjersta. Salmøyn til, ur eksja og misserøy, let meg savna vidt et brøst, hit høyta. Som jeg vet opp skal røtten tøyn, ta et her skal hese hals og vøyta, av min god og herre møyn. Og han er yster av Karl Olof. Rosenius. Ja, Rosenius, og så Victor Romseth han. Og man ser det som er sett her, og sånt til sang han her, og jeg var jo den her som fotografer, var tryggvande kvinna, og hun hei til mått og løyvnen som stendra blæn hon, i hus man skulle tjene herren. Og det mestest, halt fra ungdom jeg, og jeg kan fortelle at jeg ble genka, vi genka, det meste av munnen, fra det begynte jeg genka, vi hadde en sånn smellan ved Åman med i hessen husen som han bor i. Og så snøtte vi til Sakro, og fram i Kaksvindanen, og så åmna veien. Og så gikk vi til midtelen, til hans hus her, og der gjør vi den jeg var. Så kunne de høyre henne sitte og synge for vinteren, hun var født i 32. Se og lev. Ja. Der er livet i et blikk på ditt bløtende lam. Og dette er noe som enka ut ur hessen her kvarsen, som hun sier til her. Og hver vært her er en eldre enn jeg, for 38 sier vi, ja. Så her var det 6 år med midtelen, Så det var halt en standande nu i det. Jeg så ikke hendt hans hanske ved at han første som sång inn i kyrkene til henne å gjøre for. Hun sikkert ofte lusta etter Ingolf Edla at han åtta. Ja. Og så færre givet litt her. Her og i strussens herre ønta løyke tarvar til å kjenne så. Og det er sorg kanskje, som virker deg. Ja. Så som hever så utrolig snilt opphoksa system arbeider. Det kan teka den beste av bøtten og gods. Bare han lykkes som gjør etter, fire tog. Tar vi gjør etter, så er det ikke den nødja menneska. Så er det ikke gods menneska som gjør etter og sier, om der nå var en stortleika, et laksvar. Nei. Og tar vi det ikke gjøre det, så kommer hinner 2 fram, njøsnærene. Du vet det jo i grunnen njøsnærene her. Han har stått at jeg treta. Og vi det jo, tar som fullt og holdt vil jeg være til, som Herren vil jeg kunne være. Og jeg husker om tøysene, tar jeg tar seg ved en mann og disse vikene som fjord, ja. Det var nok fortsatt deg. Og jeg vil ikke bare snakke ved en natt, og han vil være her nok så lunsje, som jeg har truffet igjen, og så leier jeg opp til denne samtalen trett. Og han hei omtala med
som om man kjente med. Og det som man sier, kan jeg si vi her som åren, at her har vi alt mot lov yngst av være. Det var han løsningen som han oppfølte med. Og hver visste han derfra? Hvordan skulle han, akkurat som hon, her be innan tanna, og jeg har haft et innfyr med sjølvan og herren, herre jeg vil. Men omgat vi har sagt at det var nått. Det sier Paulus også. Ikke det at vi har vunnet av langt, og at det er folk om langt, men vi stevner etter tog at vi har vunnet av Kristus. Og nå sitter hese medveren her, og grøyner med mot lov. Som om at det var en verreløg. Ja. Og hatt ikke akkurat det som skal være. Hvis vi hver halvt dere være det, så vi det ikke. Den som helst seg være, ikke. Han ikke det som han helst seg være. Vi kunne ikke alt av det. Tøy at innvårs menneske akkurat lov. Og lika mer hansara. Og han vil at vi skulle leve akkurat som Paulus lyser det. Her og du kan lese det Efesos brev, tror jeg, ja. Han tar seg om dette. Ja. Ikke til at jeg har vunnet av langt, eller folk om langt. Filippe brev, tror jeg. Ja, Filippe brev, tror jeg, ja. Ja. Hvis du leser det her, så sørst du akkurat. Ja. Og han sier i det første kapitlet, at jeg tror han er velmøyn, jeg kan si det, men det var løyt der, at det ånken skal være til skammer, men det er Kristus alltid, så nå vi ødlån derve skal være dørmester like av møynen, vet han nå vi lov i at vi deg, ja. Så jeg lever med Kristus, og deg er vinner går. Hoksa der tid, og så at her. Ja, han tar seg om her, han sier, om vi tar kun natt til oppreisene fra henne og deg, jeg vet at vi er inne i at du før, jeg har vært inne i at du i morgen, og jeg ikke jeg. Ja, men det ikke at jeg har vunnet til langt, at det er fullkommen langt, men jeg stevner ettertog om jeg tar kun det vunnet til, vi til at jeg selv vunnen av Kristi Jesu. Akkurat det, ja. At jeg så medelig størst det. Og selv om det til, at hatt det fremst, så vi til utan at vi ikke vet det. Ja, det blir naturlig. Det ikke så områdende å vite akkurat at vi er, og hvordan vi vel vet. Vi være gautidsen og så fremvis. Nei. Det skal være akkurat sånn som skriver stendt. Det er viktig at vi vet hvordan gautidsen er. Tjafæren og nå. Ja, tjafæren og nå. Men akkurat tjamennesjon, det er... Nei, det er ikke noe sånn. Nei. Akkurat det er sånn her tanken. Hva er det antallet? Det alltid for antallet? Nei, det det ikke. Slett ikke. Nei. Nei, altså... Han verilige rette andaligheten. Han ikke opphøye opp han som helst mat. Vi synes at det ångas så godt som i Jesus. Hva var det han flottet seg i midtelen? Han var i midtelen til vanlige folk. Og det vanlige folk, de streimer etter noen for å høre han, for å ta tilsyn. Og i mån til de som hilte seg være noe. Ja. Akkurat. Ja, de kommer for å vite om de ikke kunne finne akkurat det å kritisere. Ja. Og det var en øyelig måned. Og her ble Jesus til lysende døme. Hva jeg sier om seg selv, at han ble beskyldet for å beire og atar og vinsfolkere. Så han levde så almindelig liv i mån til de som hilser være. Altså, jeg vet ikke som en dag jeg sier at det er sånn like meg i hjertet. Jeg kan røyne. Men da jeg leser disse søvnene om han og nå har hun vært her og hun finner møgningen til Eli om seg og hun har sagt som så stemte det til her. Ja, bare ikke at han her som vi släppte å lese i Jan, ja. Og han sier her, færre frie god orsak skal gjøre der til, og du har vi han om. Altså til 16. vers i kapittel 8. Ja. Ta sier han, let hennes kvinnetøyene finne nøye for egen tøynen, så får kvinnen av sted, og får nå
og hon åt, og sa ikke langer så sorgar bonden ut. Morgen etter før de tog opp og tilbød for Jason Herrens, så før de av sted og kom heimater til sin Charles i Rama. Og Elkana kom kone så inn i Herren nær, og Herren myntes henne. Hon var ved baden og åtte sånn, og etter, og gav henne navnet Samuel. Tog seg hon. Så kommer jeg til. Jeg ber med han fra Herren. Ja, akkurat. Altså, når Herren ikke i myndene, omgatt ikke. Nei. Jeg ber med han fra Herren. Ta nå Elkana vid Øtlundhuset så innenfor her etter å ber Herren fram et årlig offre og lyftes offer så ut. For han ikke vet, og hun sier ved mann så jeg skal bøye inntil drankeren i vandre av brøstet, ta skal jeg fære her ved honom, så han kan være løyter framfor Jason Herrens, og være verende her ved alle. Elkana med over henne og sier vi henne, Gerson, det er ikke best, vær høyme inntil til å være vant, han er brøstet, hei Herren best oppfylt årsøyt. Hei Herren best oppfylt årsøyt. Ja. At det er så utrolig vekker. Så var konan til å være til høyme og hei sånn av brøstet, inntil hun vant han av. Men ta jo hei vant han av. Ta kunne han visser her, og hei også visser trutsar tarvar. Var mjøl og skinnsekt ved vøyne, så får hon vi honom inn i husherrens og silo, men drankren var en halt løytel. Hvordan løyte han der? Det var ikke slik. Hentan drankren var til jeg be om, og Herren gav meg til og jeg be han om. Tog jeg vi nå Herren om han atter, så langt som han lever, skal han være Herren om djeven, og det tilbå Herren her. Ja. Og så kommer det lovsangren, Johanna. Så kommer lovsangren, ja. Og til her og i det lykker. Jeg tror ikke at si at det som rører seg med akkurat nå, men det kan skal komme. Ja. Det er nækka som så holdt og standande tog til av gode. Det er akkurat det. Det kan ikke, så sier han, organiseras til å være av mennesker. Det blir til. Nei, den glede som man nesten har kallet for sjæla, som det tatt og virkelig ser og kjenner at Herren vi. Og til lykke mye omstøver. Det ikke her til lykke, ja. Men det akkurat givet en av kvarjen som ikke, som vila. Det det som er faktisk det som Bibelen enda vi. Det har vi også øyelig ofte om at det altså, hva det vi innskjer, hva det vi vilja? Og han sier her at og han sier ved meg, og til altså Herren som sier at vi Johannes og han sier ved meg, du skal ikke innsykla profetåren i Jesu bok, du tøyner nær. Så sier han, han gjør årett, halt du av fram, jeg gjør årett. Hinn åreine dølger seg enn som avår, hinn rettvise, halt du av fram, jeg gjør rettvise, og hinn heilige ver halgavår enn som avår. Så sier han her at Jesus, i 16. verset, jeg har sendt angel mine vittne etter for tikkene om samkommer. Råskod og at David sin bjersta morgenskjøtene. Og så kommer det til anden og broren sier kom. Og et år som kom, hvordan reagerer man på et år som kom? Altså, man ræver sjølver om man reagerer på det eller ikke. Og det eneste måte til at gjøre respons på et år som sier kom, det å komme. Og han sier dette her, anden og bror sier kom, tann i høyre sier kom, tann i tiste kom, og tann i vil, tætje vattlustens for ønske. Så det lukket som at alt det her vi evangeliet gjør, det lukket som til satt ut til
til alle mennesker. Og året lovar enn til alle mennesker kom. Og han presenterer seg og sier hver han som sier kom. Det Jesus selv. Jesus sier kom. Og da jeg nå nevner det her, så kan jeg ikke annet enn nevne Sundagslandssangen som vi sunger alltid. Og det var vi inngående som lette sangen, kom til Jesus, trøtta ting der hjärsta. og det akkurat dette her, at anden og bror sier, kom, tann i høyre sier, kom, tann i tyster komme, og tann i vil, tætje vatt løses for ønske. Og beint fram han undan her, han faktisk gir mennesker fotla rett til å leve akkurat som jeg vilja. Bei årettvis, av livet i årettvis, og av livet i årenske, men det rettvis er alltid avfram av rettvisere. Men det kommer så til dette punktet her, hva det vi vilja som mennesker? Hva det innskjøkjamere? Akkurat at det som du sier nu, alltid avfram av rettvis. Ja. Alt avfram. Ja. Tog at det er sjangren som du spurte meg om, og Johanne. Han er jo bare for vers. Og jeg leser han opp, skal det en krossens strutsmæver, som løy og frels og vann. Ved Jesu navn at skamma meg og kjenne seg ved han, skal en nu spittla munni og har til letans svøvn og dreim, til annor talt og lauvestrøy og vond og storm og streim. Veren øymon fortjente, men vel og vilja med her, råna i møte gode nå, som alle tog om vær. Han råa vil, han løya må, god styrk no hjärsta mot, jeg tåla strøya vær her, og jeg skal ikke tog. For bant og hjärsta med, altså. Bant og hjärsta. Til letans svøvn og dreim. Hvor er Island og Sanchen? Ja, det er en som Victor omsett. Han er yster av Horatius Bonar. Ja. Så er han ikke nødger? Nei, han er... Nei, det skal jeg si det, han er ikke nødger. Ja. Etter gammel. Men han har spilt en nødger. Ja, allikevel. Ja, så det er bare så ofertelig. Det er bare så ofertelig. Altså at man skal sitte inne, vet du, jeg er ikke ansvarig at det var sankort, til spørte meg om han. Tok bare hans på versen med. Som gjør det mer øyelig godt. Da. Ja. Det setter her vi at du setter opp mot hver nøren. Ikke fire er at gjør nækka vitta som du nevnte jo Johannen, han alltid frem at gjør åra. Ja. Altså, det er jo ikke vi at gjøre. Nei. Det er mittlen god og den person. Halda fram. Ja, det er akkurat det. At gjøre året. Ja. Og til at livet rett. Til røysene mittlen god og akkurat. Ja. Så det er bare så. Det er bare så. Og tog verre så. Virker det for meg som mot halter helvede til. Ikke alltid det være så løs. Nei, sier halt. Nei, du måste acceptera dina egna känslor in i. Här är näka vi till att göra. Mina känslor om hur det ska vara och inte vara. Det kan inte. Nej. Det kan inte brukas. Nej. Det är en dorskap alltså. Att blanda sig på. Ja. Det är det bara. Det är akkurat det. Det är alltså det är det är en öll respekt och god vise för en enkel människa. Helt otroligt. Ja. Ja, akkurat nu kommer det något. Ja. Nu kommer det något. Som vi kanske skulle bara omtala inte nu. Ja. Ja. Ja, det är löser jag då faktiskt allan vägen. Tui han god som efter heimsens mynd har ikke respekt for mennesker, men krever respekt. Alla tiden. Ja. Jeg har ikke nevnt at det her ur Salmi Adjan, når David sier at lyte late tutt god har gjort mer større. Altså, det er jo akkurat øvått. Ja. Ja, det er helt sikkert. Det han sier det også her, og han synger sangen, og Hanna,
hjärtat med födelse i Herren, hon hatt mot lite upp och så framvis. Och så säger hon, ungen är höjlavor som Herren. Nå är ungen är utan till. Ungen klätter er som godakare. Tal inte så många stora år. Lät inte fräk år. Gänga teckna munne. Till Herren är god. Han vet allt och han viar gerer. Och så framvis, som fer i köknen heter er. De som mätt var och nöjast att läta sig löja för brej. Men de som ligger hunkar inte långkor. En ofruktbära föjer tjej. Men hon är alltid nekva siner fallna bort. Herren är han och teker lov och tjever lov. Han förer ner i där ute och förer upp igen. Herren är han och ger fatakan och ger rojkan han emotger. Men han lytter ösne upp. Och så framväges. Han röjser ur dosten om. Han värar fötter in höjda och sådana. Och så framväges. Alla tøyene är hon en i här som samma. Till han och en annan. Ja. Ja. Det är akkurat det. Nej, jag också om det Jobb säger här. Da. Han säger här i Jobb 6:30, det 5:e vers här. Da. Det kommer knappt i mitten her. Sars du, God veldiger, men han vann vid ånka. Nej, Han veldiger i styrke vitsens. Og til akkurat det her, at det er utsagt om God, at han veldiger, men han vann vid ånka. Akkurat at det vi ikke med her ute i kyrkjen i det. På forsynsjene sannsyn. Han sier alt mer tarvar nu, alla räver. Allt och i ötlån viner moiner mer. Allt som ger i ökan vera glävor, böter han, tog ei hans da ser. Vurs kan han stunden ikke suttja, men han sier øyna lytla stund. Så at det ljus og glede nutja, gjever han hjärstans grund, og så teker han Thomas inn i myndene her. Jesus vel i hova Thomas hever, tenkte hans hårst, av Ivans høren ei, skuntar seg og hon og løyve djevor til å sjå hans svar og nemat hei. Thomas røres da han Jesus gåar, ser hans eima kærløyga til søyn, og vi hjärsta som vi glede loar, råpar god og herre moin. Ja. Altså det kan bare ikke være bedre. Råpar god og herre moin. Alltså löten här. Jag har ofta för mesta särskilt att göra för att bestämta löter om det göra för som lukar så. Täcka det vissar. Så nu sitter det i mitten till en bygda folk. Och nekva drömmer färren. Men nekva kommer att frätt. Och så sitter här nökor som är och vi tar någon äldre och som är äldre. Och som jag syns yngre. Men det är något helt en standande alltså. Att släppa uppleva det. Det är knyteband alltså. Så ser det antaliga att gå gava, att folk kommer gava er oman fra, hon kommer nya fra färgljösarna. Här som inte är bröjting att det skiftande skudget så. Tog att det vill jag så inom fattiga nog om vi sannolikt så det. Så vi skulle være frumgrav skapning kansara. Og frumgraveren høylaver så dodget av vi. Og så framvis rauten til alt høylagt. Altså det er bare så helt utroligt for at vi tar avverste hever at et antall av lov. Og først har vi vært sammen med dem løt. Om det er en løt her det sakna og sier ikke, ja, men när man kom så långt upp i åren, att 5 år ner här, så är det ju till lovliva som skulle livas. Och den livande vånen, hon ger sig till kännar. Ja, och den livande vånen, ja. Så mest det var det här, som ofta minns det för som vatten, att det här sin månaden mittlen samkomna och intervention och så kyrkorna.
Han kvarver. Han kvarv, akkurat. Ja, han kvarver. Det är inte det som det är talan om. Alltså, det är talan om trots var Jesus. Ja. Trots var Jesus. Det är några stora månader som då var sagt och görs kvalitet i Bibelmannen och Elim. Att det är stora månader som är så frälster och säga trots var Jesus. Trygg var Jesus. Akkurat gamle sån, tro på Jesus. Og tog resten. Altså, avvirke av her som Palma. Ja. Det kan virka rett bare være, men det er nok store måneder av året lænen. Det har vært sagt og vidt. Ja. Og hjertalænen. Og hjertalænen, Ja. ja. Det är alltså det är så stor tanke vi har öliga torsfört vi som människor är huxa det. Att Gud ser och bära som människor. Han ser och inte som kyrkjefolk, som indremissionare, eller som bröder, eller kvart andra vi kan nämna pinsar, eller muslimer, heller inte. Han ser bära människor som människor, og til mennesker han kom for å lete etter, og for å finne. Og det har vi tar øyla torsførst vi at flytta oss ut at det er avmarskante. Ja, han hører til her, og hon hører til her, etla. Og så det teg, og så det hvit, og alt det. Han har ikke uigod det her. Nej, men i månader ver här sa jag det alltid att ta då är marskat det så för vita om du är rättelta. Och det är så för att vita om jag är rättelta, det är ångarat. Nej. Hej ångarat. Toi är vita i öllfalk. Lika mycket går det vär och fallt det till att du kanst inte färra. Jag tar en stöv och avmarska till sommar och geva det till sommar. Det blir inte tid. Du måste geva det till öll. Trätalest. Ja. Akkurat som han som kommer ner och gav sig trätalest. Inom dejan för te och med och öll. Ja, vi nevnte at her byrjar vi å suttja, Så säger jag. og ta meira vi suttja som god. Men suttja av tog som vi ikke skulle suttja. Ja, akkurat. Ja. Det är kvarver då. Takk for det. Så vi skulle inte suttja det. Nei. Och vi skulle inte häfta och veta som det gamla sa då. Tog är att det skär och hvis vi häfta och veta. Men Det är inte gott. Ja. Lika mycket kvar det är och kvar det finnes. Och så hvis du gör hit som du upplever det och gör det som skriften säger. Alltså 11 kapitel om braven ändar så helt fantastiskt. Av Vostomsins god och allt det där. Och han sa att han är alltså öran sökande och allt det där. Och så säger han på inte att han har men det kontor. Och han pojkar av sitt välte och hur han är. Hur han kom till bräk Israel och få samkomna inventna hötningarna. Men inte han ska ju nå att hej. Alltså som tjau så blev det sett så jes en tror jag. Och så kom hötningarna in och nu får Israel och hötningarna akkurat lika rätt över god. Och i nöjtid. Det är inte månader. Av nökron. Men så kommer en tog i attor där Herren har tid sina samkomma in i dörrarna. Han får att vänta sig till sitt folk. Ja. Och han får att göra näka som ganska vi lite snacka om det. Det är tusenare rutsch och allt det där som vi har det där gamla tal om. Och jag kostar det att du inte att tala om ha. Nei, jeg føler meg bestemt ikke som spesialist og Nej, helt inte själv men jag har snackat om det. Men det sätter det på plats. Alltså det som är allra bäst för mig det är att vara sett på plats. Det är så många sätter på plats. Helt för att jag kan minnas. Tog jag vär så självrägen och så framvägs. Så er det nesten akkurat som alle andre, men... Akkurat som alle inne, altså. Ja. Det er så er människan. Ja. Det er...
Hon är bara så liksom. Och en lier och är sån här att kassera nettopp han alltså man så kassera det själva. Och nu kommer du in av öliga intressant. Du kan slett ikke bruka som du er. 8 år fötter han mot. Och det är som hur atlant tøytningen til alle mennesker. Akkurat, ja. Men jeg hadde altså, hadde vært så ikke mer i nekv årene og trantene, at jeg ser vi rettelig nekvån imiske mennesker som kommer rettelig imisk stø, men jeg husker slett ikke om det. Ikke utan at kanskje akkurat hjemme og gjøre verst ut men det hender heller ikke. Hette her å kunne være sammen som godsbøten, som hans elskavbøten, som syskjen, og ikke suttja til, jeg sier imiske, så sier Lotte gamle Moai, om man sier, han var så glad han vært til en, det var en sånn felaks sangmøte oppe i Flåvøtlen, det gamle Kramihøtlen her oppe, ja. Og så møtte jeg honom morgen etter av morgenmøtet her vestre, og han var så glad, ja. Og ta sier han etter her, at her var det alle åndelige hua lite samleier. Ja. Helt det. Det er så øyla fitt sagt, det. Ja, det var så øyla fitt. Ja, alle åndelige hua lite samleier. Og han elsker det. Selv man kunne være øyla kontanter på denne måten. Jo. Det var ikke ilt ut. Jeg har alltid funnet det av en folk av Vestre. Det sin kontant? Kom ikke alle. Kvar på så mata. Ja, kvar på så mata. Ja. Men han elsker det her. Og Guds folk av alle sløv og kom sammen. Ja. Ta alle åndelige hua litt var samlet. Det var det beste han visste. Men det som har hjulpet mest, det er så hans 20 åren i et kanskje sin om året. Det så jeg ned for ut av Facebook. Akkurat, ja. Og jeg hefter meg slett ikke ved hva det er. Jeg kan i omkant ta bakgrunn eller nek, ikke. Men det som er heste, eller det som er en heste, det er noe så underfullt. Jeg får at det er respons. Ja. Og så gjør jeg det utan mån som er klare. Jeg sender dem nokkert. Altså om det er så alt for at det ser meg, det løser seg, så det utløser ut av noen måger. Ja, akkurat. Og på andre måten, at det var samfellet, og før helt det til at det kunne ikke brukes, så man sa det ikke. Men vi tar samfellet vi han som vi ikke sørger, altså vi er sin egen noen. Men som vi kunne sørge, vi hjertet egen oppgave, av samfellet vi. Ja. Og det ser man hvis ikke. Jeg tror ikke gjøre måneder av hest. Nei, det er akkurat det. Det er akkurat det. Det tror jeg ikke. Og det er det som jeg husker om det jeg sier til at mer vi suttja som Herren sier det, men det suttja vi av sånne hormoner og det som mennesker vi har kilet sunt. Det er som du sier, Johan, det kvarver. Alt fer. Ja. Ja, alt fer, alt det som kilet sunt, og som jeg skulle nevne i Rombrand og Tall, og Jan at han har et kapittel, her han tar seg om skillene, og han fakter sommerløgn av tog, og så tenker han det innat og alt det der. Så sier han til at det er amen til kan du prøve å bære fram likamtikkere, som livande, høylagt, gode, damlet offer, etter antallige augustiskantikkere. Og ikke bare det kan som enda alt, men være omskapt ved ender noen sinnestikkere, så til kan du røyne, hva vilje gå ser, det gava, det damlighet av fullkomne. Ja. Og ikke annet. Altså. Akkurat, ja. Og så sier han ved nærene som er i given sivet til kunne at de må ikke hoksake litt i øye hoks. Hoksa av vursdag. Alt etter til malet som godkjever og kom av trygg. Hoksa der til. Så er det utrolig einfalt sagt av en god at det dreier seg om. Ja. Så han skal øye lika med det til åkken av liv og øye inntil endeløsninger det. Inntil det endelige. Ja, akkurat, ja. Så det lika med livande, det høylagt, god til damlet offer.
Og det så avmøter jeg som halter så et like han være avrønt og vannhøylagt og slett ikke egnet til noen offer. Men det er så godt det er. Ja. Det er han er sørst for å få at gamle naturen er lukket som altså det er så øyelig så landemål at den gamle naturen ikke er det som man ser langt og likam. Akkurat. Han ser det ikke. Nei. Tøy at det gamle mennesket var krossfest for Kristus for jeg synte likam skulle være et lunches. Så er det ikke mer for godsvarsjon. Men allikevel har det et avvirke inn og hattla tøyene. Det kommer så alla tøyen atter til at her, og til det som Paulus og ber om i Jesus brevne eisen, til det at vi må få oppladen eier så vi kunne suttja og skilja. Ja. Og det er å suttja og skilja det som Gud ser. Det som han innskjer av visla suttja og skilja. Og det er det nødja mennesker som er skapt etter Gode. Ja, det tog jeg så man skapt og i Gode og i Kristi Jesus. Ja. Skapt og i Gode og i Kristi Jesus. Og det er nok fire tog jeg vi skulle suttja god blant mennesker. Fire at dette kunne gjøres mulig. Ja. Så. For jeg vil kunne bli godsbøden. Og så er Filippbrand 2 til han tar seg om etter det. Han råknet ikke for ran av å være janløyge gods. Altså selv om sier han undan. Da man vil øyne ringte uttale dette og fatak om mannamal. Han råknet ikke for ran av å være janløyge gods. Altså selv om sier han undan. Kjør så var han som tjenere først. Da han så var stilen fram som menneske, så sette han seg selv han lagt. Så han lå inn til deg en hos deg. Og tog jeg var god til å sette han ikke for. Giver navnet som er alle navnene der. Fyrir at navnet Jesus hver knæ skal bodjas. Og hver tunga skal gjøtta. Er Jesus herre. God til feil til Kan så be en av bønns av Jakob? Ja, takk fyrir at vi tar sitt her. Og takk fyrir at han er det vi giver oss. Takk fyrir det som kamas for jeg gjennom mitt til høyre som vi sitter. Og til nok tog jeg vi skulle skjeda. Utan vi få at jeg fra ter jeg vil ha sagt. Og takk for disse kære som sitter i det. De som og troi. Og takk for de som er utanfor her og øyne ble det vanlig å være troi. Vi lærer deg i trøyne hånd. Vi takker for det. Hese tverferna troi og prøyser der for det. Ødline som er vi og i Jesu sending, herre, som høyre og som lorsta og herre gjett av nøye til som ikke kjenner at jeg takker meg ut. Øysene tøyne bøtene råkner rett. Råkner til som herren råkner. Løyta han. Trykva, høyre børste trykva. Alt er gjørst. Alt som gjøres kan. Trykva, høyre børste trykva. Løyta herrens år. Og råkner til som han. Amen. Amen. Så var det her som pastor av Gjerstamal kom enda, og vi får takke for jokken. Og vi er det, Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg av Ljøvenen, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for Jesus. Pastor av Gjerstamal som her var vært, takk hans å finne av YouTube, om du leter av Ektos Sjønvarsp. Og her som pastor, han kommer eisne å være lagt ut her, og han kommer eisne å sende av Kristelig Kringvarsp. En annen affær, tusen takk for Jesus.